36 personer er feilaktig dømt til fengsel for trygdesvindel. NAV har tolket reglene for strengt i mange år. Riksadvokaten sier han aldri har sett noe lignende, og arbeidsministeren kaller det som har skjedd for en skandale. At ingen har oppdaget at tolkningen har vært feil, hverken i NAV selv eller i domstolene, det er jo en nærmere skandale. Det kommer vi kanskje ikke komme. Dagsrevyen er slutt. Vi ses senere i kveld. Takk for det.